dårlig start på kveldens kamp. Publikum hadde så vidt satt seg da Vegard Skorheim slår en pasning til Jørn Holmen, som enkelt og greit sender HamKam i ledelsen etter bare 30 sekunder. En kalddusj for hjemmelaget. Men Stabæk kom tilbake, og Tommy Svindal Larsen slår et farlig frispark. Thomas Frigård utligner bare noen minutter senere. Stabæk har en god hjemmestatistikk og presset HamKam forsvaret med aggressivt angrepsspill. Følg med Bjørn Viljugren. Et nydelig langskudd, og Stabæk har snudd 0-1 til 2-1 i løpet av en halv time. Hjemmelaget dominerte første omgang, og bare en god Frode Lund i HamKam holdt laget inne i kampen. Bedre ble det ikke da Vegard Skogheim måtte forlate banen like før pause. Like etter sidebytte viste Tommy Svindal Larsen seg fram. En praktfull skåring fra vel 20 meter. HamKam hadde sine sjanser, men laget hadde ikke marginene på sin side. Innbytter Danko Nestorovic skyter utrolig nok like utenfor etter at Henning Friese er på bærtur. Og like etterpå er Henning Friese på nytt i aksjon. Han feller Svein Egil Sætre, og dommeren peker på straffemerket. Sætre tar selv straffen, men det skulle han ikke gjort. Ballen går like utenfor mål. Stabæk la seg bakpå mot slutten av kampen, men laget hadde flere store sjanser og kunne ha øket ledelsen, men det ble 3-1 på Nadderud stadion i kveld. Stabæk revansj mot HamKam, altså. Ønskende nok.